Hjertelig velkommen til andre episode av Reklamegrilla, hvor jeg, Henrik Farley, hjelper ulike produkter med å lage reklamer uten, uten at de har bedt om det. Det kom inn utrolig mange gode forslag på forrige video, som så sånn ut. Det forslaget som dinglet meg først, holdt jeg på å si, er fra ingen ringere enn youtuberen Murdrox, som tydeligvis har en ting for mors flatebrød. Mors brød? Nei. Fire bakke med mors flatbrød! Så da tenkte jeg å hedre han litt med å lage en ny reklame. Dagens produkt er derfor mors flatbrød, den onde stefaren til vanlig brød. Tre ting jeg har bemerket meg om mors flatbrød. Det ser ut som papp, det er skarpt som en morasønn. Og nummer tre, hun dama på pakka er potensielt en av de skumleste gamle damene jeg har sett i hele mitt liv. Og jeg har sett mange skumle gamle dager. Damer. Utrolig mange skumle gamle dager. Damer. Hva er det jeg driver med? Flatbrød er faktisk en av de få produktene som fysisk kan ødelegge sin motpart. Rett gjennom. Det hullet der kommer du ikke tilbake fra. Om det hadde vært huden min, hadde ikke jeg vært... Det er ikke så verst. Det smaker tørt og skarpt. Noe annet som er nytt, noe jeg har bygget selv, er dette hjulet her, med 6 teknikker som jeg føler at veldig mange norske og internasjonale reklamer bruker, basert på at jeg har sett 10.000 reklamer. Nå skal vi rett og slett finne ut av hvilken type reklamefilm jeg skal lage for mors flatbrød. Da snurrer vi hjulet. Da ble det sjokkfaktor. Da er det bare å trekke opp buksa, eller ned, hvis den allerede er oppe. Lene seg tilbake i godkrakken og se på reklamefilmen jeg har laget for mors flatbrød. Så hyggelig at mødremor har satt oss opp på denne daten. Ja, helt enig. Tok du med noe mat? Ja! Mors flatbrød. Nei, æsj. Det passer jo ikke på date, det. Det passer faktisk ikke til noen ting. Shit! Det er hun dame fra pakken. Å, faen. Faen! Mors flatbrød er det beste brødproduktet på markedet. Og hvis du sier noe annet, så er det en liten som kan suge en kniv og brenne. Fordi hos mors flatbrød så f***er vi ikke med. Og vi følger med på deg. Så kjøp en pakke i dag da vel. Ellers så f***er vi moren din rett i. Håper dere likte reklamefilmen. Skriv i kommentarfeltet navnet på en merkevare, offentlig person eller produkt dere absolutt ikke liker og ikke har lyst til å bruke. Eller et produkt som har kjipe reklamefilmer. Så skal jeg forsøke å lage bedre reklamefilmer. Tusen takk for meg, og ha det bra! Ses!